Hei, hei. Da har jeg vært på fisketur, og jeg har koset meg maks i det flotte været. Det har vært et lite kjern, egentlig rett bak husveggen, og fisket etter ørret. Så jeg håper du bare vil se filmen og kose deg, og så får du se noen fine fiskeklipp. Og til slutt, så i filmen, så går jeg litt gjennom metoden og litt hvordan jeg har fisket i dag. Så, heng på! Det er gøy da, men skulle gjerne vært litt større, litt større. Men jeg tror den kommer, jeg tror den kommer. Ikke den største, men der er en fisk. Jeg skal få gå igjen. Hvis du er nybegynner i fluefiskevennen, så anbefaler jeg deg to ting. Nei, jeg anbefaler deg mye, men i hvert fall noe som er veldig kjekt å ha hvis du skal drive med tørre fluefiske. En dry shaker. Så du bare popper opp sånn. Dytter den våte flua nedi. Og så rister man litt. Sånn. Og så blåser den flyet regn igjen. Kan bruke en sånn igjen, eller noe med flytende. Dry dip, og så er det noe som heter. Den andre tingen, det en saks, sånn som dette. Denne her er veldig fin, for den har her flat foran, som gjør at det kan kroke ut fisken, og så er det saks på innsiden, som også er veldig fint å klippe av på så i forhold til snøret og sånn sena. Og så er den sånn som kan låse den, så jeg bare fester den i t-skjorta mi. Sånn, perfekt. Og så husk på da, hvis du får fisk og så videre og skal sette den ut igjen, våt fingrene dine, kroken av bare med saksa, minst mulig ta på fisken, ta et bilde hvis du vil, og sette den ut igjen. Det er perfekt, vet du. Da bevarer vi økosystemet. Og det er viktig. Klarte fisken da? Ikke største, men det som sagt, det er gøy å fiske større da. Og ha seg gøy. Det er gøy da. Ja, håper du likte de fiskescenene. Som du ser så går det fint an å gjøre det skikkelig low-key. Og for meg så handler det bare om å være ute og kose seg og trives ute. Og det har jeg virkelig gjort i dag. Sitter så mye inne nå og redigerer film fra Lofoten, så jeg måtte bare ut og bare slå ut håret litt av det lille håret jeg har igjen. Og så bare kose meg. Det er brukt av utstyr. Det er en femmerstang, fluestang, og så var det veldig lite aktivitet i dag. Altså, jeg håpet at det skulle være noen vestpartiene her, og at de litt større fiskene skulle vise seg i dag, men dessverre. Så det jeg brukte er en munnklekker, som ser slik ut. Og den synes jeg fisker veldig godt sånn generelt på myggfiske. Og
den fisker veldig bra her oppe. Så det er ikke alltid det bør være så avansert. Det har vært veldig lite vak aktivitet i dag, men egentlig hver gang jeg slengte ut flua, så har fisken tatt den her, og så har gått ganske direkte på. Så det er jo veldig, veldig stas. Ellers er det jo litt sånn da, når du er nybegynner, hva er det du skal velge av utstyr og så videre? Jeg synes femmerstang er en veldig sånn all-around og fin stang til å begynne med. Kan fiske litt alt mulig egentlig. Og så bruker jeg en flyteline. Og så har jeg en fortom. Og fortommen, den, for meg så tok det veldig lang tid å egentlig finne litt ut av. Som en fisker der ikke gått på noen fluefiskekurs. Selv lært, dette er litt folkesky, så liker jeg å være mye alene. Litt genert. Neida, men altså, fluefiskekurs absolutt anbefaler, fordi du vil lære ting mye raskere enn det jeg har gjort. Men fortom, tilbake til det. Det jeg bruker er en, nå er det en 3X 9 fot, sånn ferdig fortom som du får kjøpt på butikken. For eksempel jakt, ja. Og videre der så jeg knyter på X'er videre, så det har gått ned på 5X. På en cirka en meter, og en meter til med cirka 6x. Så da blir jo fortommen ganske lang. Nå er det nesten to stanglengder jeg har med fortom. Men det som er fint, når du har fått fiske på sånne myrevann, så er det ofte at fisken står helt inntil vannkanten, som du ser i noen av klippene, så kaster jeg ut, jeg har sikkert ut 8 meter med line, og så kan du bare sørge for at den stopper, slår i bremsen når du har fart ut, for da vil fortommen strekke seg ut og legge seg på vannet. Så det behøver ikke koste så langt, og det behøver ikke være så veldig avansert. Og jeg er helt sikker på at bare med noen timer med øving med fluestang, så er man kapabel til å få fisk. Så det er kult. Nå ser dere kanskje at øya mine begynner å gå litt her og der, og det er for at nå begynner det å skje aktivitet igjen på vannet. Har det vært dødt en times tid, så jeg lurer på om jeg skal bare prøve litt til, altså. Før jeg går hjem. Jeg hadde egentlig tenkt å gi meg nå, men et kast til. Var lov det? Ja. Vi ses i hvert fall. Det er kjempehyggelig at du så på, og jeg håper at du abonnerer på kanalen. Skikkelig stas. Takk. Et bonustips da, som du skal få av meg. Og det er hvis du er litt nybegynner. Det jeg gjorde feil i hvert fall, det var å sprade rett ut på myra og bare plaske meg ned og sitte og se. Ta hele holdelen litt, stå litt godt inn på myra, og så venter du, og så ser du. Så står du og kaster derfra. Når jeg sa du kaster 8 meter omtrent, så er det ikke 8 meter ut i vannet, men det er kanskje en 5 meter fra myrkanten ut, og så da de resterende meterene ut. Fisken patrullerer langs myrkantbeltet, så hvis du er på vann med myrkanter og så videre, fisk veldig tett inn på land også. Det er et veldig hot tips.